Hører dere meg nå? Ja. Yes, halloen alle sammen. Hei. Det veldig kjekt for meg å være her med dere i kveld. Stor stas. Jeg ser på fjesene deres at det noen her som jeg kjenner fra før. Og jeg ser også at det noen her som jeg rett og slett ikke kjenner fra før. Jeg gleder meg veldig til etterpå. Vi skal tilbringe tid sammen. Bli bedre kjent og ja, ha det kjekt. Det gleder jeg meg veldig til. Ja, Emilie, takk for en utrolig fin velkomst. Jeg har aldri fått behandlet, altså mitt navn har aldri blitt behandlet på en så bra måte før. Det var veldig stas. Du sa wow, det var veldig fint. Jeg har litt sånn rart navn. Jeg sa til henne tidligere at du må si det, så må du si det sånn som på spansk, og så må du ha sånn hånd i der når du sier det, da er det riktig. Men nå er det sånn sett. Hvis ikke så er ikke det en riktig uttalelse. Men takk for det. Teksten vi skal se på i kveld en utrolig spennende tekst. Det en av de tekstene i Bibelen som kanskje mest kjent blant alle, som i hvert fall kjenner noe til kristendommen, som kjenner til litt om hva Bibelens lære dreier seg om. Så det mange som kan denne. Men det også mange som ikke kan den. Så vi skal lese den sammen nå, og gå litt sånn steg for steg sammen med teksten, så skal vi kommentere den etterpå. Men dette en tekst som mange teologer og mange tenkere har prøvd å forstå, prøvd å knekke koden på denne teksten. Det en tekst som veldig mange vil si handler om barmhjertighet. Teksten heter jo tross alt Den barmhjertige samaritan. Og derfor vil mange si at denne historien handler om at vi må lære at vi må være barmhjertige med andre mennesker. Og det vil jeg si meg helt enig i. Men jeg håper også at vi kan se et litt annet perspektiv med denne teksten i kveld, når vi skal gå gjennom. Det er jo sånn at jeg har vært litt på leir med noen av dere. Jeg ser dere nikker. Og jeg har vært en ettåring her i Øygarden. Og jeg har utrolig godt forhold til Øygarden, altså som sted. Folkene her utrolig hyggelige. Og det synes jeg veldig kjekt, altså. Så vi har jo sånn uttrykk som vi har brukt på leir, som du, Dag, du nikker. Så det heter nett så i byen. Ja, har du hørt det? Har du hørt det uttrykket? Nett så i byen. Byen. Ja, byen. Ja, det er et utrolig interessant utsagn, synes jeg. Altså, jeg er jo fra byen, så dette blir jo nett som i byen, bokstavlig talt. Men jeg skal begynne å si sånn, i byen skal jeg begynne å si nett som jeg gjør. Da skjønner jeg at det er stas, rett og slett. Ja. Jeg skal begynne med å lese teksten. For de av dere som har Bibelen, så må dere gjerne være med å lese. Den står i Lukas evangelium, kapittel 10. Det begynner på vers 25. Og nå må vi følge godt med, sånn at vi vet hva ting dreier seg om. Det står: «Og se, en lovlærde sto fram og ville prøve Jesus. Han sa: Mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv? Jesus sa: Hva er skrevet i loven? Hvordan leser du han? Han sa: Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel, av all din kraft og av hele ditt sinn, og av all din forstand. Og du skal elske din neste som deg selv. Han sa: Du har svart rett. Gjør dette, og du skal leve. Men fordi fariseeren ville rettferdiggjøre seg selv, sa han til Jesus: Og hvem
da min neste? Hvem det? Jesus tok dette opp, og han sa: Et menneske gikk ned fra Jerusalem til Jericho, og han falt blant røvere. De tok av ham klærne, slo ham, forsvant og lot ham ligge igjen halvdød. Nå hendte det at en prest kom nedover den samme veien, og da han så ham, gikk han forbi på den andre siden. Likeså kom en levitt til stedet. Også han så ham og gikk forbi på den andre siden. Men en samaritan var også ute på reise og kom dit hvor han var. Og da han så ham, fikk han inderlig medlidenhet for ham. Så gikk han bort til ham, forbandt sårene hans og helte olje og vin i dem. Og han løftet ham opp på sitt eget dyr, tok ham til et vertshus og tok seg av ham. Neste dag da han skulle dra videre, tok han fram penger, ga den til husverten og sa til ham: Stell ham, og hva det enn måtte koste mer enn det som jeg har betalt, så skal jeg komme tilbake og betale. Så spør Jesus fariseerne: Hvem av disse tre synes du var den neste for han som falt blant røvere? Han sa: Han som viste barmhjertighet. Da sier Jesus til ham: Gå du og gjør det samme. Jeg skal begynne med å be litt. Kjære himmelske Far, vi takker deg for at vi kan samles her på Refjød i kveld. Takk for at du har sagt at du alltid er med oss, Herre, og derfor kan vi vite det, at du er med oss i kveld. Og du er med oss hver dag. Takk for at du gir oss mat, takk for at du gir oss liv, takk for at du gir oss av din gode fred. Og du gir oss sånn at vi forstår det du vil si til oss i denne teksten, Herre, i kveld. Må du åpne våre hjerter, så vi kan lytte til dine vise ord. Vi ber i Jesu navn. Jeg vet ikke om du vet hvem en fariseer var. Det er litt vanskelig navn på en person, en fariseer. En fariseer, det var en person som levde i Jesu tid. Denne personen var dedikert til å prøve å leve et hellig liv. Det sies at fariseer bokstavelig talt betyr den som atskiller seg, eller den som er forskjellig. Vi vet ikke om fariseerne selv kalte seg selv for dette, eller om det ble gitt de av andre. Men det var tydelig i Det nye testamentet at fariseerne var personer som prøvde veldig, veldig mye å gjøre det som var rett ifølge loven. Og her har vi en fariseer som snakker til Jesus. Her har vi en person som har en rabbi som lærer. Dette var en person som jobbet i synagogen, og han ble lært opp til å gjøre slik som loven sa. Det står i begynnelsen at fariseeren ville teste Jesus. Han ville prøve. Og det vi kan si om det er at fariseeren, vi vet at han visste hva loven sa, men han ville se om Jesus virkelig kunne det. Jesus var kjent som en person som kunne loven, skjønner du, men han var også kjent for en person som også sa mye annet i tillegg til dette. Fariseeren ville sette Jesus på prøve, og Jesus svarer. Han spør han tilbake: Du vet jo det. Hva sier loven? Hvordan leser du dette? Og fariseeren svarer riktig. Og dermed så har han et problem. Han har skjønt at Jesus, han kan loven. Og så sier han: Nei, dette her var litt vart. Så står det at han ville rettferdiggjøre seg selv. Han ville si:
jeg gjør jo ting bra selv. Og spurte så, men her står det i loven, hvem er din neste? Her står det i loven at du skal elske din neste. Og han spør Jesus, ja, hvem er så din neste? Og det står at han sa dette her for å opphøye seg selv, for å bevise for Jesus at jeg er en person som elsker min neste. Jesus begynner da med denne fortellingen. Og det er en fortelling som er veldig kjent. Det er da en mann som går rundt, og dere kan se for dere han går rundt på Vogn senter, eller på, hva heter det, Vognesunde bru, eller noe sånt. Og plutselig så kommer det noen folk som slår han ned. Og så ligger han der. Så står det i Bibelen at han var der halvdød. Altså han var nesten død, rett og slett. Så skadet var han. Og så gir Jesus oss 3 mennesker som går forbi. Og så ser vi at de forholder seg til samaritanen. De forholder seg til denne personen på forskjellige måter. Jeg vet ikke om dere vet at en levitt og en prest, det var de 2 første som gikk forbi. Dette var personer som jobbet i tempelet. De var høyt respektert i den jødiske befolkningen. Og de så den personen, men de gikk forbi. De hjalp han ikke. Og så kom det en samaritaner. Og han hjalp ham. Så spør Jesus, hvem var det som var den neste? Det var samaritaner. Du svarte riktig, og du gjør det samme. En viktig ting for å forstå denne teksten, det er å snakke litt om situasjonen som var under denne tiden. Samaritanerne var et folkeslag som i utgangspunktet var en del av jødefolket, men det hadde oppstått splid mellom dem. Og de hadde vært i krig sammen, faktisk. Det hadde skjedd utrolig vanskelige ting mellom dem, som gjorde at på Jesus sin tid så var det ingen kontakt mellom de 2 folkeslagene. Hvis du var jøde, så kunne du altså ikke gå bort til en samaritaner og snakke med denne personen. Det var veldig ikke bra. Og Jesus, han sier da til denne fariseeren at det var en samaritaner som gikk bort og snakket med ham. Det vi må forstå det at i fariseeren sitt sinn, så var dette helt uhørt. Det var som om vi skulle si at en fra Jamaica vant 5-milen i stedet for Petter Northug, ikke sant? Eller å si at jeg kunne løpe fortere enn Usain Bolt. Jeg vet ikke hvilken idrettsutøver dere som forbilder, men kanskje litt utdatert. Det vil si noe som er helt det går ikke. I fariseeren sitt sinn så hadde han opplært til at det var jødene som hadde den tradisjonen, det var de som hadde loven, det var de som visste hva som var rett. Men vi skal vite at Jesus, han kritiserte fariseerne ofte på gang, fordi han mente at de opphøyde seg selv, og de satt seg selv høyere enn andre mennesker. Hva er det som skjer her? Jo, vi kan jo si det sånn at plutselig så sier Jesus noe som er helt rart, og det har vi hørt så mange ganger før. Ja. Men det som jeg tror som vi må nødt til å legge merke til her, som er veldig viktig, det er at Jesus utfordrer vårt sinn. Han utfordrer oss til å tenke nøye. Jeg vet ikke om dere har lagt merke til den globaliseringen og den teknologiske utviklingen som har vært i de siste årene. Dere har på en måte litt vokst opp i det. Siden dere var født, så har det liksom alltid vært ganske mye sånn iPhoner og sånne ting. Men når jeg var liten, så for eksempel hadde jo ikke vi datamaskin. For dere så er det sikkert sånn, han er gammel. Men jeg har sett virkelig det at den utviklingen som har vært de siste årene, har skapt en utrolig globalisering i samfunnet. Og dette har gjort Norge, for eksempel,
til et veldig multikulturelt land. Sånn som Emilie påpekte med navnet mitt, så kan du kanskje høre det at jeg ikke er helt fra Norge. Og det er på grunn av min far, jeg er fra Peru. Et land som sikkert man ikke vet så veldig mye om her. Og hva gjør dette med oss, tenker jeg? Hva gjør dette med samfunnet vårt? Jo, det gjør at vi blir mer og mer bevisst på at vi har kulturelle forskjeller. Og nå går vi inn på noe som er veldig interessant. Jeg tror Jesus sier det her. Jeg tror han vil at vi skal gå ut fra vår egen verden og prøve å gå inn i andre personer sin verden og se ting fra deres perspektiv. For fariseeren så var det helt uhørt å tenke seg at en samaritaner, en person som, nei, det var helt forferdelig. Han skulle være den som viste det riktige. Han ble tvunget til å tenke, hvordan var det å være samaritaner? Vi ser at Jesus også snakker med samaritaner, han snakker med tollere, han snakker med prostituerte. Han snakket med de vanskeligstilte i samfunnet. Og ofte de som fariseerne så ned på. Og så hva er vårt samfunn? Hvilke kulturelle forskjeller er det i vårt samfunn? Jeg vet ikke om dere vet at for eksempel i Kina, jeg kan komme med noen gode eksempler. For eksempel i Kina så er det sånn at når du blir invitert inn i et hus, så er det sånn at du skal komme inn, og så skal verten da tilby te. Og da er det sånn at du skal si nei. Og for oss er det også litt rart ut. Men det er skikkelig. Du skal ikke si ja, for det blir veldig direkte. Det blir litt sånn pang. Og vi i Norge, det er litt direkte. Det er litt sånn pang. Vi sier det som det, rett fra leveren. Men der skal du si du skal ikke være direkte, så du skal si nei. Men når du sier nei, så vil den personen gi til deg. Ganske rart sånn. Veldig sånn, hvorfor det? Du sa det nei. Men det er altså forskjellige ting betyr forskjellige ting. Skjønte dere det? Hva med i India, for eksempel? Når de skal si ja der, eller bekrefte, så har de en slags sånn riste med hodet-bevegelse. For oss betyr det nei. Men for de så betyr det ja. Hvordan er det mulig? Jo, for de så betyr det noe annet enn det betyr for oss. Og kulturelle forskjeller er ikke bare over landegrenser, folkens. Hva med Øygarden og byen? Jeg nevnte jo det så vidt i sted. Dere sier jo nett som i by, ikke sant? Ja, det er jo på en måte litt gitt at det vil si at de gjør ting litt annerledes i byen, kanskje. Hva med naboen din? Er dere forskjellige? Ja. Det som jeg vil frem til her, folkens, det er det at Jesus skulle vise fariseerne at samaritanere har også en høy verdi for Gud. Fariseerne kunne ikke tenke seg det. Han hadde loven, han hadde det som var riktig, og han levde etter det som var riktig. Samaritanerne hadde ikke del i dette. Men Jesus sier jo, samaritanerne har del i min frelse. Og hva gjør samaritanerne med denne personen som har blitt prøvet? Jo, han får inderlig medfølelse for ham. Og det vil Jesus at vi skal få for våre mennesker rundt oss også. Du kan si det sånn at ja, denne personen, han hadde det vondt i en fysisk forstand. Han hadde blitt skadet på kroppen.
Han hadde blitt ødelagt på kroppen. Men så har vi også vårt sinn. Vi har ting som vonde ting å bære på, for eksempel. Og Jesus vil at vi skal være som den samaritanen og i den forstand. Hjelpe de som har det vondt i sitt hjerte i tillegg. Og så det en siste kommentar jeg har til denne teksten, som veldig viktig å få med seg. Og det at det var en teolog som het Augustin som kommenterte denne teksten. Og han prøvde å se det fra et annet perspektiv. Han prøvde å se det som at når Jesus forteller denne historien om denne samaritanen, så forteller han også om seg selv. Han sier ikke bare at samaritanerne har en del i min frelse og i mitt skaperverk. Men han sier også, jeg den gode samaritan. På en måte så vi alle sånn som denne personen som var skadet på veien og hadde blitt overfalt av røvere. Og Jesus kommer til oss på samme måte som denne samaritanen. Det var han som viste inderlig medfølelse for oss når han døde for oss. Vi sang en sang om nettopp som handlet om akkurat det. Når Jesus døde for oss, så kan vi si det veldig teknisk. Ja, han døde for at vi skulle bli tilgitt våre synder. Men det han har lyst til å vise oss at han har inderlig medfølelse for oss. Han måtte dø for oss på grunn av sin kjærlighet. Og han måtte dø for deg her på Refuel i kveld. Og når vi får ta imot det i våre hjerter, så vil han vise oss av sin fred, og han vil vise oss hva det vil si å følge ham. Og han vil vise oss mer av hvem han og hva han kan gi oss i livene våre. Dere relativt unge, vil jeg si. Jeg vet ikke akkurat hvor gamle alle dere men jeg vil jo kanskje anstå rundt 14-15 standardunge. Ja. Og mange av dere en veldig interessant alder. Det mange spørsmål som popper opp. Kanskje når dere skal legge dere om kvelden, eller kanskje når dere på skolen, eller kanskje når dere på konfirmantundervisning, eller sånne ting. Og det ønsker jeg at dere skal fortsette å ha disse spørsmålene som dere bærer på. Men vit det at når dere ber til Jesus, når dere går til han, så går dere til den barmhjertige samaritan. Dere går til han som allerede har gått til dere. Dere går til han som viser inderlig medfølelse for dere. Dere går til deres far i himmelen. Og dere kan vite at dere kan være trygge med ham. En av de beste minnene jeg har fra Egeren, når jeg var 1-åring. Jeg tror jeg sa det, jeg var 1-åring for kjempelenge siden, når jeg var ung. Jeg er kanskje fortsatt unge, ikke det dere bakkaste deg, ja, sånn cirka. Det var en veldig fin historie. Jeg var på konfirmantundervisning. Og så var det en skikkelig bølle der. Skikkelig bølle. Han skulle alltid bråke og lage masse kvalme for alle oss andre. Og vi var jo tålmodige, vi var jo, ja, må være stille.
Han skulle liksom alltid være våken. Han var på en måte litt som rastløs type. Det var kanskje naturlig. En dag så plutselig var han litt sånn, han så litt forundret ut. Han så litt sånn rundt omkring og var litt sånn. Og så var vi på konfirmantundervisningen, og så hadde konfirmantlæreren opplegget sitt, og ja, snakket som sier salon, snakket, bla bla bla. Og så plutselig så har han opp på hånden sin. Og så sier han, du, hvordan det sånn at vi ikke kan se Gud? Så. Jeg synes det var en av de sterkeste øyeblikkene i min stund i Høyre. Jeg glemmer det aldri. En veldig ung gutt som plutselig blir grepet av et spørsmål. Hvorfor dette sånn? Hvorfor? Og det betyr mye for meg å høre han stille det spørsmålet. For det et spørsmål som de alle bærer på. Og det vil jeg si til deg i dag, som en lite sånn side-tema til denne historien. At du skal få lov til å bære på de spørsmålene, du skal få lov til å stille de spørsmålene, komme med spørsmål. Du skal få lov til å komme med dem til Gud. Men så må vi alltid vite det, hvem vi kommer til. Og derfor er denne historien så viktig. Han fortalte oss at han er en god samaritan. Når dere leser denne historien, så kan dere også tenke på det. Jesus sa ikke denne historien for å si til oss, ja, nå må du gjøre sånn som dette, så skal du bli kristen, så skal jeg godta deg. Ja, og gjør sånn som han her samaritan gjorde. Nei, fariseeren tross alt prøvde jo alt han kunne for å gjøre det riktige, ikke sant? Men Jesus ville ikke vise oss det. Han ville vise oss mer av hvem han var, og hva han har kalt oss til å gjøre i livet vårt. Så skal vi få lov til å vite det, at han alltid er med oss, og han tar vare på oss med inderlig medfølelse. Hvor enn vi går. Ja, det får du skyld. Sikkert akkurat sånn rart uttrykk for det, typisk det. Ja. Og så kan vi vite det, takk for det, kan vi vite det på skolen og hvor enn vi er. Og dere bak der også, som ikke går på skolen, men som er på arbeidsplass eller pensjonert, eller vet ikke hvor dere er. Kanskje det kan en tatt litt. Vi tar og avslutter med å be litt sammen. Kjære himmelske Far, vi takker deg for at du har vist til oss at du er den barmhjertige samaritan. Mens vi lå skamslått og ødelagt, så kom du til oss, Herre. Du viste oss inderlig medfølelse, og du hjalp oss, Herre. Du leget vår sår, og du ga oss i overflod. Vi takker deg for denne kvelden, Far. Takk for at vi kan være samlet her i Høygarden på Refuel. Takk for at vi kan prise ditt navn sammen, Herre. Synge sammen. Be sammen. Ha det kjekt sammen, Herre. Vi ber for resten av kvelden for at vi får en god stund med hverandre. Vi får bli bedre kjent med hverandre, og at vi må få lov til å ta dette ordet som du har gitt oss inn i vårt hjerte, Herre, og grunne på det, og stille spørsmål, og komme fram for deg med alt vi har. Takk for at du har gjort alt, og at alt vi trenger å gjøre, Far, det er å åpne opp
døren for deg. Vi ber i Jesu navn.